Zo'n lovsang til helt fantastisk. Dyrebart. Jeg vet ikke om det sunnlighetstidgen av våre bostre en mann, og så har jeg svart møte i et eller annet. Skal så være bedt for en mann av træet nå, så tenker jeg møte etter med mannen. Det så det som man gjør, eller er det? Nei, ja. Det var ikke akkurat. Amen. Jeg ble så siktet av en verset, som stendte 3 Mosebok, 6-20. 3 Mosebok Leviticus, som du vet. Ikke at jeg var vant til at jeg ikke kan sitte i en elsker bøybel. Men 1 Mosebok handler ikke om skapene, lova og alt det der. 2 Mosebok handler ikke om ta ursøs folk fer ut ur Egyptalandet. Vi har sånne fer, og Leviticus 3 Mosebok handler ikke om det her. Det han setter inn prestaskap, Jesus, God, setter inn prestaskapet er noe som synes Levittene skulle virke og være og leve og alt det der. Og til øye avhøst, og han prater litt der, og han prater litt der til Moses, og Moses forteller dem om begge, et og annet. Og jeg vet ikke om de har hørt om at de har vært tatt av være en heil av prestaskap. Og jeg får lese her, du kan høre meg, til 3 Mosebok 26, og vers 12 og 13. Og jeg lunsjte etter hos nærmer, jeg vet ikke hos det vi tikk om, og tid lunsjte etter hos nærmer. Og hvis du vil leve og hos nærmer, så er det bare å søke dem, for etter du, for etter Guds asjon, liv framfor Guds asjon, Abraham det er kattlaver, til å leve framfor Guds asjon, halleluja. Det er oververst å lese om Abraham, at han spyr Gud om hvis du nu kanskje Ushmel har kunnet leve for Guds asjon, om det er så lyftende som ikke kunne komme i kjøkkenen. Og Gud sier vi igjen, og som nekker årlån, at jeg har et lyft og et kall til tøyen som kommer til tøyen og på min mata. Halleluja. Og så kommer Isak og lever frem for Guds asjon og tar for vi er. Og til at livet, sammen med Gud, til at livet for hans asjon, det så dyrebart og så underfullt. Og vi vet vel at vi har et kall, et høyt kall, hvor enstaker av oss. Vi blir frelst, og vi har et kall til å vekse Jesu, og vi har et høyt kall til et innerligt samfunn vi har. Jeg vet ikke om jeg minnes alt det luknesene her, som til dømes da bortsettelse sonen, Chief Chamber, han lekt vekk, og han hungrer og søker etter å komme bara under frakka vilja, att komma in under ett uthus, ett uttäck, heima och i färgshusen. Hvis han bara kan vara här med som delönarmänner är det, och arbetsbaratchen är vi synner av, och arbetar som delönarmänner kommer med upp och vet om det är näka till han att göra det. Ja, men hade vi inte varit sådär, att vi tog inte allt för en kive, men lite framför gulte på att han är intensa mat av en dag ensen, vi nøye til hentan dagen, vi styrke til hentan dagen, og nøyte da, jeg vil her sammen med ferien, og vi hans her, Arshal, vi synes ikke eisen i luknes da, om, jeg sier som er talentet der, at her som, har du brukt talentet der, takk alia for gode, på samme måte, takk alia for maksdaren, så er det som maksdaren yngste, han beder for inn i glede i herresens, og til den her, det er samfunnet, det er gode samfunnet, det er innen det er gleda. Amen. Det er gode stemningen. De kjenner at jeg er hjemme ved Dørebord, at man kan godt høre at det er gode stemningen. Det er så deilig, det er så godt. Og så kommer jeg til å si årskeit, og så stemninger vekk. Uff, ikke godt. Og så fer man akkurat på plass av det kaska. Og så blir det alltid den deilige familiestemningen natten. Og så kører det å gjøre, ja. Til hesten her er dette gleden, denne her asjonen, denne her stemningen, dette løyve, dette samfunnet vi Jesus, som vi det kattet til at leve i. Amen. Ikke lenge skal vi ta oss om Guds dvøljende nærvær og akkurat løyve. Amen. Vi skulle suttje, eller vi kunne suttje hele andre som er kvite dikkene, som kommer og dvøler åkken, og er her, og løy er fantastisk. Men, vi er mennesker, eller hva skjer jeg, jeg har alltid tid til reisene.
Så får vi snurra det över. Det är ett eller annat akkur som inte är Jesus tackligt. Akkur synd eller akkur lyster eller ett eller annat som inte heter ett eller annat som lust heter. Och knappt jag så knappt jag är bara den här dickvan bara förstyrra och färnas där och tar vi oss mot som där. Och sen så vi vilja det jag mest till det. Amen. Och vet som tysta och hungra efter oss ner. Salmen säger att tyst är det här som görster efter vattnet. Jesus säger ägstning att han som tystar och hungrar efter rattvis han ska få dricka, han ska bli mättad. Amen. Och ta Jesus och läsa skriften som är här om att Herren inte att byggva och färast och vara mitt i mitten till dig som är avsjön och vara bara här så spolas öronen kommer ut. Och jag får läsa för dig nu. 3 Mosebok 26, 12-13. Jeg skal færest mitt i middeltikkere og være godtikkere, og tid skulle være folk mitt. Jeg Herren godtikkere som leder tikkene ut av Egyptalandet, så tid skulle ikke langere være tjeler tæra, jeg breit og stenker tikkere og leder tikkene genga opprett. Halleluja! Det det som god eisende minne følsen i Ata, han gjør det om det tog på inne, til jeg som godtikkere, som fruja inte kom ut ur trälla husen ur Egyptaland. Och det är så läs. Det är, du måste välja kaffe mästare att du vill tjäna. Vill du tjäna herran om det är sin heime, är sin här farao, är sin här trälla förstanden som är ytterligare. Eller vill du bråta vid det här rydde och färd in i Guds rydde och liv här samma vid honom. Det är tunnbär. You got to serve somebody. Så skriver jag en sanggrejna för. Det här blir enten herren. Ett land. Fortsätt. Och tar vi så er kom in i Guds sonar rydde. Han sa älskar jag sonen. Ta ska vi inte spittla tygna bort. Ta ska vi leva här. Sen har vi honom. Och här var han sådär. Han sådär närvare dvöljande här till honom. Han ska... Han lovar här bara att hvis vi handlar om hans så ska han färas mitt i mitten av oss. Och det är inte för mitt liv, det är inte för mina familjer. Och det är inte för Jesus samkomna, det är inte för alla era samkommor. Det är inte för förra land. Att vi gänka, sen har vi gått på en sorg av maten. Att vi går till tocka lite. Och han kan dvölja här. Han säger att. Hvis du läser vad i andra kapitlet här, läs han att du kommer hem. Han är också stränker om att jeg får ikke halte alle hvis du gjør det her, fylltes du mer, litt mer, ikke mitt og mitt, så skal jeg bare øye åkjørene. Åkjørene skulle ikke reka til, og hettere og hattere, så vantere og plaver og unger, nei. Ding, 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 ding. Det skal jeg tenke meg av, så du kan genke kjøpt øye mest. Men hvis du ikke vil leve firmen i Asjøen, og først etter at tjene ørengoten, ja, men så har vi ikke interesse i att lära sig åluknar vid att bortstörda din liv. Och det är ålukan alltid. Det är att åluknar är ofta det som driver oss mest in i bön. Mest in i samfället vi har. Så, inte tänka dig för några snedet ta ett och rent i ojock. Ta bilen mot det. Ta är det god som säger kom och liv för mig i Asjön. Kom nära till mig. Amen. Det kurser det finns en ekbursjura som punkterar inte, hvis du tänker det som tal. Du vet att livet som Jesus är valsikna. Det är innehållsrukt och det är uppbyggande. Och vi är kattlaj. Jag också säga att ta oss en syntomat här. Vi är kattlaj. Vi har en kristen liv. Men det är inte bara kristen liv till att säga nå, du är fräster. Du kör ju till biljetterna och passe och lomman. Och så kör jag annars akkurat som du vill. Nej. Vi vil kalla til að genga en veg, vi vil kalla til að innileg samfélag við Herren Jesus og til að kalla nýju skrifa lengt áren heimrin var grundar. Så þú hefur höggkall, ok? Ta ég lesa þetta verset så kom ég eitin tankar om Matthäus 11:28 þar sem hann tósar om því hefur vissin ógin og allt þér. Kom hér til mig, allt þitt við strefast og hefa tungt að bera. Jeg skal gjøre at jeg kan kvile. Tætje og mutt av tikkene og lære av mer. Du spekfører og eimjuger av hjertet.
så skulle du finna salen til kvar kvillum. Ty og mutt gagnligt, og byre mun løtt. Hette her ta motsatta åtje. Hette her ta du komin ut ur deias rujtje, inn ur Guds rujtje. Så sier Herren her bænt at du kan komme til hans herra. Alt som ser oss av tungt av bæra. Og han vil gjøre deg en kvill. Amen. Men til kunne eisne lære av meg, til jeg spek for og eimjuker av hjertet, så skulle dit finne salen til en kvill. Her oppe til meira. Her en kvill som du fart. Og her en kvill som du finner at træt at han har. Og jeg vet ikke, til åk mot i gangen litt, og byr munnen litt. Jeg vet ikke om vi skulle lukta det samme vi, at det godt å kvile seg, men det ikke så godt som å kvile seg at han har gjort dagsens gjerning. Da man trøtt i kroppen, og så legger seg, ta færre man, han kvilt, som en egg, djupere. Det kunne være et døm. Men vi synes at det herre til eneste et åk av åkken, til åkken, og til meira byrene løtt, men det meira en styring av hva vi skal kjenke. Amen. Og til spørningen om vi vilja det. Vilja vi at Herre skal, hva skal man sige, heva en finger i hva vi kjenke. Amen. Og til vilja vi, hvis det hånd om vi vilja fylja. Til en vant i tog, at det hvis man bare tenker flestene som en billett og en pass, hvor lomman, så fullt, når hatt på plass, nu får jag göra gänga spacera och nu ska Herren bara gänga ta nå och sikta med. Det är inte akkurat här livet som är reklamerat för här. Det som är reklamerat för dig att allt du finns ju frälsna på plås. Tack så och fylk Jesus efter. Gäng i andan, gäng i takt i andan. Liv biande, sök hans här och arsjön. Och tro först att föla att det inte är bara den första kvillan som du har fast. Men du finner djupre och djupre kvile. Du finner djupre og djupre samfunnet vi har. Og til at du har vært innerligt vibrerende liv. Til en pulser ut. Og til øyla fantastisk. Og vi vet alt om det her, at vi kaller det å vekse og alt det her. Men her et vers som øyla avhåverst. Så stender vi i Filippbrand 3. Og jeg leser fra 12, 14, men det 14. Her stender så leis. At Gud av hatten har kattet oss til et liv, som vi ser. Etla stendet oss omtrent ut i enske, at det godt, som vi har kattet oss til et høyt kall, vi ser. Amen? Og så spørninggrunn, det bare til at Gud sitter veldig høyt, akkurat han kattet oss, til Gud sitter hatten og kattet oss, eller det vi som vi kattet oss til et høyt kall. Og jeg tykker vi på at det er sagt det. Det vi som kallet til et høyt kall. Det vi som kallet til å vekse opp. Men om det så var et lågt kall, hvis det var kallet til, hvis det var Guds kall av akkurat løyve, så har jeg tykket det. Det er ikke bedre, det er ikke hakre, det er ikke mer heile enn Guds heilige kall av akkurat løyve. Og vi merker det. Jeg vil påstå det at vi merker det. Djupt innan nyakon, ta vidt koma møte, og heller anten vi til Lømsen Låsangstånd, eller til bønene, og ta halar nyakon. Skjønner du? Ta halar nyakon, og til ennæk her. Og hette her innelige liv sammen Jesu, et kattla liv. Ikke et happa liv, men et liv, her du kattlaver. Og hver vi kattle som råpar, som djupig ut her og djupig gode, råp av en annan og vilja narskast, vilja meira samfunnet. Det du gjør, Marsen. Det får vi da lese i Filippbrevet 3, vers 12, 13 og 14. Og det Paulus som sier at han helst ikke vil fullkomna inn. Men han stønner ut. Det får vi da lese. Ikke at jeg har vunnet her langt, eller er fullkommen langt, men jeg stevner etter deg, om jeg tar kom til vunnet her, vet jeg at jeg selv er vunnet av Kristi Jesu. Brøver, jeg hadde ikke om meg selv at jeg har vunnet her, men jeg gjør det, jeg glemmer det som atan for jeg, og rette meg etter deg, som fremmer for jeg, og stevner mot malen til sierslønna, som god av hattene har vi kattet oss til, og i Kristi Jesu.
Ella, som det stendur i King James, til syrslunna, til hetta hua kattle tja gode, og Kristi Jesu. Amen. Og jeg vil legge den til etter året her, at ratta seg etter. Reach, stendur det i King James. I press toward the mark of the prize of the high calling in Christ. Það stendur í fyrsta og í vers 13 stendur svoleiðis. Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind, and reach forth unto the things which are before. Halleluja. Og så kommer mig spurning til dig. Sarst du, føler du, hvis du hikker etter en egen løyve, sarst du og føler du hessa stretchingina, hessa her utrattingina, etter godt i den liv. Sarstana, hun her? Hvordan lengt hånden ute? Her? Eller her? Eller hvordan jeg rattet til det etter godt? Det min lykkelig spørning til deg med det. Paulus, han som har så lengt ting på plass, og kommet så lengt, han gjør det der, at han rattes. Strektes. Og stendur at Gud lønner tæmon som søtja han. Og hvis du så enda leste King James, så først var søtja til at Gud lønner tæmon som dulega søtja han. Så det første er ikke oppmuntring i at være sinter diligent, være sinter dulega, være sinter nærlagt, sinter uti og pata at søtja Gud. Og til det som jeg mangler, og til det som du mangler, og til det som jeg ånden mangler, det at Gud ser den utstrekte armen av sinne meier fra okkara syn. Han har gjort alt, han har gjort et fullgjort vers, og han har ment til å fullføre det verset som han har begynt å gjøre. Amen. Det strander ikke på hans makt og kraft, og anda og styrke eller nek. Det strander på okkara vilja at lata han sikra okkur. Okkara vilja at lata han gefa honum meira. Stretch okkur meira út landsar. Amen. Halleluja. Halleluja. Og soleiðis fungera það sem man kallar fyrir rættvísisverk. Og það jóa som om að við skulle gera svo sér negv. Og til slett þetta Eitt rættvísisverk at við bara snæra lýtslun, eller bara kapitulera, eller bara lata hans sér að vilja vera fullförðan og jólk. Da Jesus går til å peke av et ting for tunne løyve, er ut og er inn, og sier, vil du djeve mer hetta? Ta i vidt endelig å si, gjør så vel. Jeg djeve der mot løyve, eisende av hesen og øyne nå. Så det han som kommer inn og sikrer et nytt territorium i okra løyve. Amen. Og var det streve, var det noe som vi skulle til utrakt i okra egne styrke, okra egne makt? Nei, det var det ikke. Det var han som gjør det da. Alla vi gjør det. Jeg vil lese Efesus 4:11-15 for at lese dette og et her vi at det er nægget vi at vi skulle vekse, vi skulle eisne vekse og gjøre gaven og gjøre tjenesten og gjøre sankomme og så leis. Men først og fremst skulle vi vekse gjøre personlige samfunnet i Jesus her som han er høtte og vi skulle være kristelika med det gjør. Og han gav okkur nekkar til apostlar av Efesus 4:11-15. Han gav okkur nekkar til apostlar, nekkar til profetar, nekkar til evangelistar, nekkar til hýrar og lærarar, fyrir að hinn í hæla við skuldum vera gjörð fullkomun til tænastuversk, líka með Kristusar til uppbygging. Inntil við öll vinna fram til að vera ættu tundi og son Guds og kunnskapin hann til að vera fullvaksnir menn til vaksarmark fyllingar Kristus. Hvað hatta fyrir nega? Eitt vaksarmark. Ég veit sem tíð að setja heima tjá nekkum 15 ommun. Her markera að dúra listan her, hversu bönnir vaksin til. Tjörn árni, þetta var nú her verður dittan svo komin og svo verður 5, svo verður 6. Bum, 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 bum. Og þú öðvilega charmerand. Vi kan ju fråga det är så vaksamt. Som Gud säger
En volwaxen maar. En toen is er een volwaxen man, dat is net wat ik zeg dan. Een volwaxen man, cirka her. Og Jesus akkurat som en her, eller ommannen, eller en abbe, som gledes om at barnet pure naturlige vekser til, tiltekker seg til evnene, til gavene, til møvelegene, bruker til talentene det hever, til å vekse til ut i antallet. Og det spennende, og her så prosessene må vi ikke forstyrre. Vi må heller djeva disse prosessene allt det som skal hava. Mjölk, oblandaja mjölk, årsins til dømes, og eisne sterkan kost, kjøt, sier Paulus. Jeg kunne bare djeva det kom mjölk, men jeg gjerne ville djeva det kom kjøt. Så det virkelig kunne vokse. Og hadde skulle vi. Vi skulle være verre vidt til at Herren ikke skulle vekse, mennast, bonast, enda bedre avvekst. Avvekster noe som til avgåa for det hele rundt om oss. At vi kjører bort av Jesus fra oss. At det en iverflow av Jesus i oss, så noe at det kommer ut som en avvekst. Akkurat som vi en grein, så det kommer saft og kraft, alle av en råten opp i kjøkkenbolen, ut i greinene, så det en liten knøfter her som gjør det til å bære frukt, og tar det noe kraft og noe saft. Så växer det surreplet, går så ur, det så surreplet sammen. Blup! Stille og rådligt, så det som det er atla, fyllt vi saft og kraft, fra at vi løvene som rundt han om, til sevgene som rundt han om. Og så er det jeg videre vera, men jeg vera som rett fyrre eitjer som planta her, vi løgjen, vi løvsløgjen, hvis det er vera. Da vi leser det her verset livet, Lysa bara en tretton mat. Inte vid ödvinna fram till att vi är ett utsynd av sonkots och kunskap om han till att vi är fullvaksna män till vaksna mark, fyllningar, Kristus. Så skulle vi ta inte långt att vi är bön och leda om kasta och reka här och här av varje lärdomsvinter, tölt och snilt och människa och vi svika av brökt och vittlnar. Nej, samlägan och trygg och i kärlägan skulle vi ta allan hot växa upp till hans herra som är hötte Kristus. Amen. Her var en lydje, samleggen om trygg og kærleggen. Det er ikke en alboa kapping. Jeg er alltid mer å komme langere enn til. Jeg skal ha lønene og jeg skal ha syreskransen og alt det her. Nei. Vi skal bare være trygg imot samleggen og sjølven som Jesus. Og så kjenner vi inn og kærleggen. Amen. Hvis du vil brenne for noe, gjør det så i kærleggen. Amen. Jeg hadde vi for å lykke at lese Filippe Braue. Tror jeg Kristian. Nei. Det er 17 timme til seg bra. 18 timme. Stendig og avhørt. Så er det noen som tilser bra. Skal du tenke av vers 8? Eller skal du tenke av vers 6? Kapittel 8 i 17 av Timser og Tiser Brøver. Det er noen fremgang til å tenke av vers 6. Det er så veldig godt alt det til. 17 av Brøver til Timser. Første kapittel og fra vers 6 og dette. Og her er Paulus som tåser vi en yngre mann som er Timser som han var øyelig over vi, og som han lærte opp til å kjærke, og som eisen virker i seg herrena. Jeg minner til at du vetjer atter til han nøye gav Gud som ut her vi anledning handa møyna. Du Gud gav oss ikke anda måttløses, men anda kraftar, kærleika og syprøys.
Skammes du ikkje vi vittnesbøren om Herren okkara, etter vi med, fenga hansara, men løy ilt vi evangelium og kraftgods. Som frelst i okkon og kalla i okkon vi heilavon kalle. Ikkje etter verskon okkara, men etter tøy som han sjolver hei sett seg fire, og etter nøyene som okkon er givin ui Kristi Jesus fra avion tøyum. Og så kommer det sjålen lesa høyere. Man tåsar her om et heilagt kall, og han tåsar om hesa nøyene som givin okkon fra avion tøyum stender her veint. Men King James stender before the world began. Det vil si at vi utgjør en større mynd her, vant. Vi har et eller annet som hendte til å gå ut. Åren, heimeren, var grunnet. Vi har et eller annet som hendte. Åren, Gud skapte alt og sette alt godt. Halleluja! Og det noe av oss der raven om til å gå ut. Han ser av master et eller annet, han ser av vilje, han ser av ra. De tingene som han gjør for sitt ekte navn, skuld. Og helt at vi her, vant, tog så vidt om at Nei, jeg var løgt til røttes for jokken, og hette heile jeg kattle hver lang og her. Arjen heimeren byrja jeg. Ok, nå tåsar vi altså om det er rettelig størst her bare. Det er ikke bare en standard kattle som de får utlevere. Ja, du er føringer, ja, det er ditt kattle, du skal synge tjåsangen, og du skal lære ABC, AAB. Og alt det. Nei, vi har en allmåttua god som hver Arjen Heimel ble grunnt av år. Og langt her, hei han, nøye og et heila kall til tunn. Det øyligt, og det størst. Og det ikke løye øy, at han tåser om denne her, og denne her kletten, så at man kan skoa berget som han er høyte på sin jord. Jeg vet det akkurat som et stytje hos du ur en bergen og tja gode som vi kunne passe inn i at. Vi tar en ekst større, en ekst hakre endamal enn vi er av sjolve. Og vi er ikke bare noen tilfeldig mennesker som bare er tilfeldig sett oss å gjøre det. Nei, vi er hver enstegre av den personlige, høyt elsker jeg av gode, atle jeg av gode, kalla ég á Gúti og hann hefur eitt heilagt kall í hvern einstökin af okkur og þá við byrja að sutja til og byrja að hugsa um til þá byrja það knapja að vera fullkomlega opilust að ja, ég vil lífa framan fyrir Gúti ég vil lífa framan fyrir hans og asjó ég vil sutja hann ég vil koma tattari og tattari på hann því að það stendur, við sutja óklort, við sutja som tjögnu glas, oklart glas, kan du, men ta vi kommer inn i avleggen, ta skal vi suttje andre til andre. Så det var nægget Arjen Heimeren ble skapt og grunnt av år, og det eisen nægget 18 av denne heimen her bein, som ute i avgjen. Så to var langt og atlaver og planer etter her atse, og to hever eisene, god til eisen i atlaner og planer og en vilja vidt her, som 18 av Det som gjør det her, så gjør det nå. Men den gjør den her, man alt for vel ekne til å høre dere i kjøkken troppeleikere og rønter, og at teste dere vel sammen med Jesus, og lete han virke i dere, og på en måte her som vi kommer til å kjenne han, og på en øyelig, praktisk måte. Her som vi kommer til å oppleve et fullt spekter av kjensler til dømes, gleder, øyelig gleder kjensler, og øyelig Dabrar, myskrar, etla. Vi kommer að uppleva öyðiga sikrar sem við góti og öyðiga nýlega som við föla er liksom okkar persónlega nýlega. Men við spurðum minna til það som við æsum þessu í Sálman 3.20 Hann við okkur bæði á grönum angjum til hann lægir okkur með stilluvöldinu tætti hann æsni við sem ekki endamál en æsni er að lægir okkur tjöknum rattalægir, eða trúplæri lægir eða tjöknum til að degiskókans til okkur svar svo er hann allt við okkur Amen og það konum við ekki koma inn að vujar við ánlægan við en erfæring og en vittinsbúri utan að við hafa upplifat
Amen. Så ikke halte at ditt kall så redda lyd. Hvis ditt kall at færre tjøkken etter løyve og oppleve god i omstående og komme ut av hinn endan og heve en av fragreng, en vittnesbord om hvordan god og god tjøkken alt, så det størst. Så du akkurat som å pikke lyd til spekkel, som kan spekla hvor god hvordan stor han og hvordan ryker og gøske og miskunn og nøy han og hvordan rettviser han Hvis du kan eie en part av en sånn vittnesbord, til du kommer herfra og innanter og i avleggen, så er det virkelig å finne fædre i nøkker. Amen. Ikke halte at du kall er lyd. Ikke halte at det selv kan være osignifikantan, eller til bære Vi aner ikke, vi vet at kortene vil blande av nødsjon inn i avleggen, til at det var noen som færre sette seg fremstrekker som halte at, ja, men jeg er alltid sette fremstrekker. Altså etter det, de som sette seg fremstrekker, ja. Du skal faktisk det sitte langer atter, og til noen annen som sette atter strekker, eller her atter, som skal komme og sitte takt herfra, til at det var ikke vi som skulle dømme det ting, det var Herren Jesus som sier, hvor er hans bror er? Hvor er det som virkelig er ivitskjøvelse til at bror samfunnet vi har? Og vi vet at det samfunnet er det mest ivitskjøvende samfunnet. Vi kan godt kjennes, vi kan godt helsast, og hva skal man si, som man møtes av venen, så prater man, eller helser, eller et eller annet. Men det er et sånt samfunnet som man kjennes vi, akkurat. Og måtte sagt, det som man kjenner aller minst, det er Facebook-kvinner, så det som man... Det lukker ikke om kravet til vinner, altså, men det bare det det altså, man egnet for møtte vi kommande og fulgjøst og slett. Men det sånne som har et tatt daglig forhold til med og kona. Og Jesus og Gud har gjort til myntene og i bøyplene for å vise et samfunnet som man ikke har i åkken. Altså et broer samfunnet. Og hvis vi vil ha det, så kommer vi få det. Vi har færre alle veien. Vi honom och livet här sammen med honom. Och det hade jag dörr av oss. Och till det här vi skulle färre efter. Och till det här, ja, vi skulle simpelt en göra kall utvägning och kunna fasta. Vi skulle simpelt en ja, till det här vi skulle göra. Vi skulle börja värre och vi hette kall. Och ta ner ett eller annat som drever och Jakob när till Jesus. Hos herlig andre, vi skal ha møten, eller vi har en sjank, eller drever, vi har hovedfærer, vi har et ansvar. Takk til kattelig alvorligt. Læt til kattelig bare blive sterskere og sterskere. Læt dette samband i herren bare blive sterskere og sterskere og sterskere. Inntil vi drien helt inn i det personlige, nære, innelige samfunnet vi har. Amen. Hadde vært på en bådskapelig. Jeg innskyld at vi kanskje synes jeg sang. Hadde det en...